Det er høyt nivå på disse to lagene. Det er selvsagt et par spillere vi skal se opp for også. Ikke minst Teng Elia Fredriksen, nummer 7 på Ålesund. Sønn av Trond Fredriksen, vært innom aldersbestemt landslag. Her sitter far, Trond Fredriksen, Ålesund-legende med New York Yankees-cappen. Ingenting skal ligge nå, boys. Det er finale. Kom an! Vi er fra start, da. Vi får vettet. Jobber for hverandre. Hittil i livet vår, så er dette vår største kamp, mest sannsynlig. La det bli vår beste også. Ja, nå er det for faen. Tordre, altså! Boys! Da er det duket for landskamp. Her kommer de norske gutta. Vi skal rett og slett følge våre ferskeste landslagsspillere i aksjon. Norges mest håpefulle. Dette blir ekstremt tøft. Norge! Nå starter ferden. Her er vi i gang. Her er Tengel, en av to spillere på Ålesund som har vært involvert i G15-landslag. Han har vært ute av de siste par troppene. Er du spent? Hæ? Ja. Ja. Hva skjer hvis ikke du blir tatt ut her? Jeg ble ikke tatt ut. Ble du ikke? Nei, jeg sank ganske sammen med en gang. Man føler egentlig bare trist, litt av en leise. Men så gikk det mer inn på meg at det ikke er verdens undergang at det skjedde. Da. Livet går videre. Dagen etter så ville jeg ut på morgentrening klokka 7 og jogge. Og liksom, jeg ville bare trene mer. Da skal jeg vise dem at jeg egentlig var god nok. Ja, jeg føler jeg har gjort fremskritt hele veien. Fått inn en ny trener som har hjulpet meg mye. Heia Mosjøen! Heia Mosjøen! Gjennom det nålet er han per dags dato ikke kommet enda. Det er en type motgang som han må lære seg å takle. Fotball er ikke inkluderende hvis du skal bli en topp fotballspiller, så er det veldig ekskluderende, og det å få seg noen på trynet underveis tror jeg er viktig. Spennende spiller som også kanskje litt sånn fysisk trenger å gro litt og bli større og sterkere når de møter de beste internasjonalt, men så absolutt en spiller som kan ta steg videre. Så har vi en 100 spillere som er veldig, veldig lovende. Og hvem av de 100 som blir best til slutt, det er umulig å si. Og han er jo en av dem. Så her er jo på ingen måte toget gått. Han har mange gode år foran seg å hente inn det lille han denne gangen mest sannsynlig er bak. Og jobber han godt nok, så får han seg fortjene. Fordi det skjer så mye i den alderen med vekst og utvikling, og det er masse som formes i den alderen der, og da begynner vi å skal plukke ut spillere. Og det er klart at det er noen utfordringer knyttet til det. 2-3 Norge! Kom igjen! Det er jo når du blir stor, du skal være god, tenker jeg. Selvfølgelig er det gøy å være god nå, men først og fremst er det viktig å være god når du er stor. Jeg har nok en år til på meg å vokse litt. Han er seriøs, han spiser godt, han sover godt og drikker og alle disse tingene der. Og det er han året rundt. Nå er han på Norway Cup, og ja, at kampene er viktige, men at han også da evner å gå rundt på Ekebergsletta, eller er det en del jenter her også som går an å se på? Han har god fot, Teng Elia Fredriksen. Det er ikke tvil om. Er det gode?
dere flytte opp laget nå med et halvt minutt igjen. Kom an da, gutta! Du er nødt til å ha den indre drivkraften for at du skal klare ting. Du er nødt til å ville det. Ikke bare tvinge deg selv til å gjøre det da. Oppnår du ikke så mye, men hvis du vil det, så oppnår du som oftest mer. Langt inn fra Lia Fredriksen. Det er godt slått! Det er kjempebrenning! Og retur! Og så tar Ålesund ledelsen! Det betyr at det er over, at Ålesund har vunnet. Cupmestere, gutter 16, 2018. Gratulerer så mye! Yeah! Ja, det er det! Ja! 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 Det er så deilig! Faen altså, så stort! Det er helt fantastisk! Herregud! Disse gutta her skal ha gode øyeblikk her og nå med landslaget, med fotballen. Og så får tida vise hvem som på en måte knekker de ekstra kodene. Altså, hvem vet hva morgendagen bringer? Altså, vi må være her til stede her og nå og få en fin dag på feltet og ellers. Og så får vi se hvordan ting utvikler seg. Og det jeg er litt sånn opptatt av med de unge, er at hvis de, okay, de blir 20 da, og så ser de at jeg gikk ikke hele veien, så må du ikke føle at det har vært bortkastet. Du må føle at, ok, jeg ville gjort det samme en gang til, for jeg har fått så mye ting med meg. Jeg har fått kameratskap, jeg har fått fotballglede, jeg har fått drømt meg selv. Så det er ikke sånn at hvis du ikke når helt opp, så har det vært bortkastet og du er mislykket. Det kan ha vært rekta for deg uansett, og det håper jeg liksom at folk skal greie å sitte der igjen med. Jeg tror jeg aldri har stresset så mye før, på ekte. Jeg vet ikke hvorfor. Men jeg er veldig sånn... Jeg stresser. Jeg vet ikke hva jeg hadde gjort hvis jeg hadde ikke sett han spille fotball, altså. Det er liksom... Livet. Kom igjen, da! 1, 2, 3... Hese! Vi er da! Familien er jo... Det eneste i livet kanskje som er enda viktigere enn fotball, da.